i båt så er det veldig avgjørende faktisk at du har med deg kommunikasjonsutstyr. Og det du sannsynligvis alltid har med deg, det er mobiltelefonen din. Og hvis du trenger assistanse på sjøen, eller kanskje du til og med er i nød, så er jo tiden viktig. Og da er du stresset. Du trenger å få sagt fra hvor du er og hvem du er, raskt og effektivt. Så er det jo vanskelig å kanskje vite akkurat hvor man er, eller lese ut posisjonsdata. Det består jo av en rekke tall som du skal forventes å kunne lese opp. Appen som er utviklet av Redningsselskapet, det er en metode å nå inn til oss på. Og her kan du bare trykke på en knapp. Jeg er i nød. Da er dataene sendt av gårde til rett instans, og redningsskøyta vil bli sendt ut til deg. Så kan du bruke tiden din mer effektivt for å assistere deg selv til du får hjelp av oss. Vi anbefaler også at du har med deg en VHF. VHF-en den har jo dekning der mobiltelefonen din ikke har dekning.